Hei, venner og familie og ekser og fuckboys og ny intro. Nå er det lørdag den 19. juni. I dag så våkna jeg. Jeg har veldig bra rutiner om dagen, eller i hvert fall sånn, jeg vet ikke, når jeg er motivert og sånn, så klarer jeg å stå opp. Og i dag våkna jeg også av de narkomane som er ved siden av her. Eller, altså, hvordan skal jeg forklare det? Jeg har en bakgård, eller de leilighetene her har en bakgård, og så bakgården ved siden av, der sitter de. Så jeg vet ikke helt hva klokka var når jeg ble vekt av dem. Men det var noe skriking, det kan hende det var midt på natta, det kan hende det var kjempetidlig. Jeg vet ikke, hvorfor står de opp så tidlig? Stod i hvert fall opp rundt sånn 8:30, 9:00, jeg vet ikke. Spiste frokost, jeg har fortsatt ikke spist noe. Forresten, kjøp den nye lipoljen til som jeg har laget, Icon Beauty. Det er bare en lipolje som, eller leppolje da, som fuktighetsgiver og gir litt glans. Og jeg elsker leppoljer, for det er så sjukt fuktighetsgivende. Og det inneholder ikke noe mentol eller sånne ting som gjør at du kan bli avhengig. Vi har jo også lip plumping mask som plumper leppene. Og nå har vi kommet da ut med en leppeolje. Og den her har vært bestseller sjukt lenge, så jeg vet at jeg elsker den her. Ja, den koster 59 kroner på Cubus, Lyko, iconbeauty.no, Vita, Coverbrands. Det er det. Så nå er klokka 1:30. Jeg har litt lyst til å drikke litt i kveld. Forløpig så er det bare Camilla som kan komme til meg. Så jeg håper at vi får til noe gøy med noen andre. Hvis ikke så gidder jeg ikke å drikke for at jeg bare skal være med hun. Det føles jævlig teit ut, men jeg er ikke en sånn som drikker. Jeg drikker ikke med mindre jeg skal på fest. Det er veldig sjeldent at jeg tar meg en pils når vi spiser ute. Jeg drikker ikke pils alene. Jeg gjør ikke sånn, fordi det er ikke helt vits. Nå kan jeg vel bare drikke vann eller brus. Herregud, kan vi snakke om hvor sjukt fint det er å vlogge i denne leiligheten her? Det er så mye lys. Da kommer jeg innom en tur for å vise dere noen klær fra Mad Lady, så denne videoen her er i samarbeid med Mad Lady. Jeg har jo shoppet fra de før, med egne penger altså, utenom et samarbeid. Så jeg tenker vi bare åpner den opp, og så skal jeg ha en try-on samtidig. Jeg glemte å si det i videoen, men hvis dere bruker koden AMALIE20, så får dere 20% på alle ordre på Mad Lady. Det var egentlig bare det jeg ville si. Ok, det her er en hettegenser med noen hester på. Så det står bare Free Spirit. Og så er det bare en svær hettegenser i en sånn der grå-grønn farge på en måte. Det er en grønnskjær inn. Jeg har den i små. Neste er en bukse, tror jeg. Den ser sånn her ut. Jeg har den i størrelse 34. Og det er en high-waisted olabukse. Great leg og hull på knærne. Jeg synes bare den her er så sjukt fin ut på nettsida, på de modellene som var der. At den liksom satt veldig sånn baggy og fin, men samtidig stramt i livet. Neste her så har jeg en sånn brun, cropped liten t-skjorte med krage. Og jeg elsker sånn her, for da kan jeg kneppe den opp. Og den er et veldig sånn søtt, det er veldig sånn myk. Og den her har jeg ekstra små, for jeg ville at den skulle sitte litt stram. Dette er en slags BH-topp, på en måte. Jeg vet ikke om det egentlig er en BH eller om det er en topp. Og den ser bare sånn her ut. Og så har den sånn krepp-aktig ribbed greier. Og jeg synes at det er veldig fint å gå med en sånn bralette-type topp under sånne skjorter. Skjorte-t-skjorter eller skjorter, og bare ha skjortene åpne da på sommeren. Ja, high-waisted shorts eller et eller annet sånt. Jeg synes det er skikkelig fint. Så det var derfor jeg bestilte den her, for å bruke som en topp. Så her er det en G-skjorte. En genser. Så er beige er i ekstra små. Så har du sånne knapper og ja, veldig sånn søt genser på en måte. Jeg elsker også sånne her, fordi det er dritfint å bare ha en knapp igjen også. Ellers så er den bare, det er bare veldig sånn basic plagg som jeg føler at alle trenger i livet sitt. Og så bestilte jeg denne topptoppen her. Jeg elsker sånne her som, og nå har jeg en i brun også, som jeg ikke har hatt før. Åh, så søt! Åh, herregud, så søt! Wow! Åh, det her er en sykt fin sommerkjole som jeg har i små. Skjørtet under er i en shorts. Åh ja, secured. Og den ser bare sånn her ut. Altså, hvor fin og flowy. Nei, den var dritsøt, altså. Fytt i rakkeren. Åh, nå har jeg så mye sommerkjoler. Da har jeg et sett
1, på en måte, det er et bestillingsapparat, men det går også om å kjøpe det et sett, tror jeg. Så det er en short, den her tok jeg ekstra small, i et sånt håndklestoff. Skjønner dere hva jeg mener da? Jeg vil ha på meg det her settet når jeg skal på stranda. Det er ikke sånn sykt lang shorts, men ikke sånn sykt kort heller. Elsker den. Følger du også med en sånn her topp, ja, akkurat samme stoff og samme greia. Og den her kan man jo bruke som man vil. Man kan ta den veien, eller så kan man. Du vet, sånne triangelbikiner kan man fikse og styre med så mye man vil, og legge liksom sånn, og det er ikke måte på. Det siste er da denne t-skjorte-skjorta i akkurat samme greia, som alt hører sammen. Og den her tenkte jeg, og blant annet, altså det her er den tingen jeg gleder meg mest til, fra eller til den målen her, fordi, åh, fytti rakkerne, jeg så Isabel Eriksen hadde det, jeg bare sånn, oh my god, wow. Åh, nei, det her blir det perfekte settet nå i sommer, jeg gleder meg så sinnssykt. Det siste jeg har bestilt er det smykket her. Jeg bestilte feil, jeg skulle jo ha 1999 åpenbart, men nå er jeg 1996, så jeg kjenner nesten ikke en skit som er født i 1996. Og hvis jeg da går rundt og bruker det nå, så tror vel folk at jeg er født i 1996. Jeg bestilte feil, men jeg skulle ha 1999. Det var jo litt bommert da. Men sykt fin smykke, elsker sånne her. Det er jo akkurat samme stilen som jeg har her. Og ja, det var egentlig denne her holden med Mad Lady inne i denne videoen. Så kan vi egentlig bare fortsette med videoen. Tenkte å vise outfitten for i dag, og levere nøklene i outfitten. Den veska her er egentlig bare fra AliExpress. Den matcher ikke helt med outfitten, but I don't give a fuck. Buksene er fra Junkyard, annonse, sponset. Skoene, Vans. Og så har jeg en t-skjorte under her, vanlig hvit. Og den her Adidas-genseren er vintage, kjøpt på Thais. Caps er fra Nike, kjøpt på Zalando. Yeah. Feeling like myself again. Jeg har ikke gått sånn her med baggy klær på lenge, og jeg har savnet det. Nå føler jeg meg som meg selv. Jeg tenkte jeg på å ta noen ringer. Ja, da tenker jeg at jeg bare skal gå til bilen. Parkeringen min går ut om kvart til 20 minutter. Og det er så klamt i Oslo om dagen. Jeg er så hele tiden så klam, og håret blir hele tiden frizzy, og det er sånn, er jeg i syden? Joho! Med på shopping. Benne shopping, faktisk. Krystall shopping. Ja, jeg blir tunn. Brukt to. Ja, så fin nesten. 1800 kroner på krystaller. Jeg har kjøpt meg litt kristaller og sånn. La meg få hekse deg hvis du kommer innom meg. Så her har vi litt forskjellig. Jeg vet ikke en dritt hva det her er for noe, egentlig. Den vil ikke være hos meg. Har vi noen av de? Det er faen meg ulovlig dyrt med sånne kristaller, så det... Med mindre jeg finner en billigere butikk eller kjappe, så... Amethyst? Amethyst. Hallo, folkens. Amethyst person. Beautiful. Rosenkvartsbit. Der er Rosenkvarts Aura, tror jeg det heter. Aura. Rosenkvarts. Og så kjøpte jeg bare en BH fra Weekday, den på favoritt tryskomi som jeg får resten av meg nå. That was that for this haul. Her er auraen min fra CD Sun. Det er denne fargen. Og Camilla sin er... Vi har litt sånn annen aura da. Litt varm. Jeg er litt sånn kald av meg. Tenk at det der kostet fuckings nesten 2000. Nei, men med oljene da? Ja, ja, men herregud, det er uran. Det er en investering i din spirituelle nye verden. Litt sånn. Fytt, det lukter jo farisban. Nå følte jeg meg plutselig veldig harmonisk. Yes, og det var det. I hvert fall, det var det for i dag. Jeg løy hittil hvertfall. Jeg hadde egentlig en avtale i kveld, men folk har ikke respekt for tiden min. Og så i morgen, det er spennende faktisk, det kan jeg si. Fordi jeg meldte meg inn i SATS her i Oslo, hovedstaden, you know. Så jeg skal trene i morgen med Hanna klokka 9. Og jeg er egentlig ikke en morgentreningsperson, men det må vi jo forandre på. Og så, etter det, skal Cammy, babe, og jeg på stranda eller et eller annet og sole oss litt og flekke oss litt. Hei! Nå er det torsdag, og i dag skulle jeg bare, altså, ja, hvorfor er det ekboy? Jeg ville bare komme innom her, fordi at nå har jeg ikke blogget så mye de siste dagene. Det er mest fordi at jeg har
skulle se på å tilpasse meg en ny by. Vi har snakket, sa jeg det i den bloggen her, sa jeg det på Snapchat, jeg husker ikke, men jeg har sagt det et eller annet sted, at det er liksom så rart at jeg var ikke forberedt på at jeg skulle føle at det var rart, på en måte, og skummelt og litt sånn, og bruker jeg ikke begrepet angst og kødd. Jeg var ikke forberedt på at jeg skulle føle at det var, at jeg fikk litt angst i starten, og nå har det gått veldig mye bedre, men det er sånn, jeg kan ikke tro at jeg bor her nå, fordi jeg har vært så vant til å bo i Tønsberg og alt som har vært trygt. Jeg har aldri bodd mer enn 20 minutter unna foreldrene mine. Det har vært veldig nytt, liksom. Jeg tror det er det som bare er greia, at det er nytt, og jeg er veldig dårlig på å tilpasse meg store forandringer. Det tar ganske lang tid før jeg blir liksom vennet meg til å føle meg komfortabel, føle at jeg er hjemme, og nå har jeg bodd her i en uke i dag. Så var jeg første natta mi her, og etter det så har jeg ikke sovet noe annet sted. Jeg er stolt, og i dag så var jeg faktisk på Sørenga, og jeg skulle egentlig med venninna mi, men hun sov så jævla lenge at jeg hadde ikke ventet mer. Det var strålende sol i hele dag, og nå ser det virkelig ut som at sommerværet kommer igjen, for det var jo, har jo vært en uke nå med bare regn og sånt. Men det jeg skulle si var det at jeg sendte melding til Jonas Bråten og var sånn, er det mange folk på Sørenga, bla bla bla. Jeg har jo aldri vært der før. Og så sa han at jeg bare måtte komme hvis jeg hadde lyst til det, og så kom jeg. Og så dro jeg for å møte han og venninna Rebecca. Men det gikk fint. Jeg og Jonas hadde hvertfall en veldig fin dag i dag. På Sørenga lå der helt til klokka 5 eller noe, nesten. Og jeg vet ikke, jeg har jo aldri hengt med Jonas før. Jeg har bare alltid, altså vi har jo kjent hverandre via Snapchat egentlig. Eller sånn, vi har jo bare snappet. Så det var sjukt hyggelig å bli kjent med nye folk. Og jeg kjenner at allerede så har jeg blitt mye mer ut der, på en måte. Fordi at jeg bodde i Tønsberg, jeg ble så innestengt da, fordi at det var liksom samme byen, ingenting nytt skjedde. Jeg fikk ikke utviklet meg, jeg fikk ikke blitt mer utadvent eller hva enn. Og nå føler jeg at liksom bare på en uke så har jeg blitt mye mer utadvent enn det jeg kunne blitt et år i Tønsberg, liksom. Det er så befriende og deilig å bo her. Jeg elsker Oslo allerede, så det er, jeg har jo elsket Oslo lenge, men dere skjønner. Jeg har så mange bra folk rundt meg, jeg synes det er helt fantastisk. Det her trengte jeg sånn seriøst, og jeg føler at her kan jeg liksom utvikle meg kreativt. Jeg har fått opp krystallene mine. Sånn er det bare only good vibes in this apartment. I morgen skal jeg på lunsj med manageren min, Emilie. Etter det så må jeg bare ha fullt kjør med redigering og jobb, altså, for at det har vært en pakke som har vært utsatt. Det er derfor denne videoen kommer litt forsinket, fordi at jeg må vente til den pakka som kommer i morgen. Og jeg har fått en venninne til å hente den i Tønsberg for meg, fordi de ble sendt til Tønsberg, liksom. Hello! Ok, nå er det mandag. Jeg har snart sommerferie. Da kan du tenke, sommerferie, du har en ferie hele tiden. I hvert fall, nå er klokka 12:45. Jeg har tatt en treningsøkt med Hanna i dag. Så hadde jeg et intervju med P3 om kroppspositivisme. Og så, nå om en time så skal jeg ha et møte med manageren min, som vi har hver mandag. Hvor vi går gjennom uka og litt sånn greier som det der. Ja, jeg føler at det her blir en sånn her klistret vlogg av mine første dager i Oslo, skjønner dere hva jeg mener? Jeg vet at jeg har ikke filmet så mye, og det er også mest fordi at jeg må... Jeg er ikke god på store forandringer i det hele tatt, så jeg må liksom bare vende meg til det. Ja, den uka her, altså, den er litt gøy, fordi jeg skal få vaksine den uka, så jeg får vaksina på torsdag. Jeg gleder meg så mye. Fy søren, den største fleksen er å liksom få vaksina. Yes, da er vi på IKEA. Ja da, mamma har fikset hun. Styrer årene her. Han har bestillet for meg også, tenker jeg. Ja, hun betaler også, hun. Sjukkommet. Åh, herremåltid. Nam. Nam. Går det ikke an å prate her? Chilleren på IKEA. Hei, da har vi fått kjøpt noe skitt der, og så... Det som er litt sånn stress nå er det at jeg skal hjem til Tønsberg. Og så i morgen skal jeg ta vaksinen klokka 9. Nei, nå gleder jeg meg til å komme hjem. Hei! Nå er det faktisk noen dager etter. Oi, jeg har vaksinert meg, så nå har jeg fått første dose med Pfizer. Jeg tenkte bare nå at jeg kan vise dere hva jeg kjøpte på IKEA. Så for det første så kjøpte jeg trådfri LED-pære da på rommet mitt. Why not? Med en fjernkontroll. Så kjøpte jeg et par kroker til det forhenget på rommet mitt som jeg snakket om. Jeg kjøpte også en sånn her, som matcher såpedispenseren min, til å ha tannbørster og litt sånne ting. Så kjøpte jeg 4 sånne her metallkleshengere. Så kjøpte jeg masse sånne her, som er genialt hvis man leier leilighet, eller generelt bare ikke har lyst til å få skruer og sånt i veggen, så er de her geniale. Alfa heter de, de er til å klistre på veggen, og så kan man henge bildene da oppe dem. Så kjøpte jeg en sånn her, som er et lite skjell, et stort skjell. Jeg tenkte at jeg kunne ha ringer eller noe. Og så kjøpte jeg en
skittentøyskørg. Så kjøpte jeg meg bare et nytt sånt teppetag på badet. Det skal avslutte denne vloggen. Dette har vært en vlogg over lengre tid. Og nå skal jeg endelig ta meg sommerferie. Så jeg håper at dere koser dere hvor enn dere er, og at dere nyter sommeren. Og så er jeg tilbake i august igjen. Og da gleder jeg meg til å bare ha fått sommerferie, og liksom faktisk ha en ordentlig sommerferie. For jeg har aldri hatt det før jeg har satt av en hel måned etter ferie. Så det skal bli det jeg føler jeg fortjener. Og da får jeg liksom ordentlig liksom satt meg inn i den leiligheten her og alt sånt. Uten at jeg trenger å vlogge alt da. Så da håper jeg at dere får en fin sommerferie. Og så snakkes vi i august. Missing someone.